Ja, jeg synes jo... Men har den gått på NRK? Nei, den har blitt sendt på kino i store Europa, hele aften spillefilm. Ikke med bare deg? Med bare deg? Ja, ja. Oi! Nei, det ikke bare meg forresten. Det meg og denne her. Ja, men det var ikke flere sånne originaler? Sånne, nei. Den heter Drømmeland, ja. Og undertitelen er historien om en mann, en hest og en smartphone. Ja. For paradoksalt nok, jeg er jo opptatt av helse og stråling og greier. Paradoksalt nok, når jeg bodde da høyt til fjells og langt fra folk, så ble jeg mer avhengig nesten av denne jævla telefonen. Nei. Så det tok han fattig da. Ja. Og at jeg hadde et forhold til et kvinnfolk som var langt av gårde, så det var liksom, det var livlinja vår. Ja. Du ser du blir litt grann borte når du bøyer hodet litt. Jeg vet ikke om den mikrofonen er litt sånn... jeg vet ikke, skulle være bra, men... Du, for det pratet vi litt grann på telefon om konsentrasjonsvansker og litt grann... Jeg sa til deg at her nede så klarer jeg nesten ikke å få... Jeg skulle pese meg for å lese en bok, ikke sant? Og det gikk ikke, og det gikk ikke, og det gikk ikke. Det var før klokka ble 11 at plutselig løsna, og så fikk jeg lest den boka. Som jeg trengte å få lest det, så det er noe som skurrer her nede, midt i, det er ikke midt i byen, men det er likevel i byen da, i Oslo by. Ja. Og jeg vet hva det er, sa jeg. Ja, jeg vet at du sa det. Jeg vet hva det er. Ja. Så, nei, det er jo mange ting, men stråling er jo noe jeg er veldig opptatt av. Ja. Og hva holdt på med da? Er det en av grunnene til at du flyttet ut av byen? Ja, det var ikke det som gjorde at jeg flyttet, men det er jo en fordel jeg har oppnådd, kan du si da. Jeg tåler stråling egentlig bedre enn mange andre. Altså, de som virkelig ikke tåler det, de kan jo ikke ha på, ja, i hvert fall ikke telefon, de kan ikke være i et rom med strøm i det hele tatt. Må flytte ut i en hytte eller et eller annet uten strøm. Nei, jeg vet, jeg har hatt inn en av dem. Så. Men nei, altså hovedgrunnen, jeg har jo flyttet på en måte hjem, hvor jeg alltid har følt meg hjemme siden jeg var guttunge. Du er født, du er der. Nei, jeg er ikke født der, men jeg har jo vært der siden jeg var bitteliten. Først med bestemora mi, og kuer, og ysta ost, og kina smør, og handmjølka, og sånt. På sommerstid da. På setra? På setra, ja. Det er en seter. Det er seter du bor på? Ja. Og så med faren min og onklene mine og bestefaren min har vi da jakta og fiska. Og så det har vært ankerfestet mitt hele livet. Så, og jeg har aldri syntes at jeg har fått vært nok der. Så alltid lengta tilbake. Og, ja. Men er det et eller annet med fjellet som gjør at det er noe som trekker? Det er, jo, altså, ja, ja. Folk, det er jo noe med nordmenn og fjell, og vi trekker jo opp mot fjell, og selv om ikke vi skal stå på ski eller noe, så er det et eller annet med fjellet. Det er klart. Det er mange, hva er det? Mange som har sagt mye om det. Ja, det er veldig mye. Altså, jeg er veldig opptatt av, ja, veldig mye helse. Fysikk, ikke sant? Bare lufttrykket er jo annerledes. Lufttrykket er annerledes. Lufta er friskere. Mm. Og alt som vokser og gror, er jo mye mer potent. Altså, ta blåbæra da. I lavlandet, det er noen blasse greier i forhold til de høyfjellsbæra. De står og knegger, ikke sant? Og du kommer til å lokke masse folk opp i fjellet ditt. jeg har allerede lokket en del. Ja. Ja. Så det er forskjell på det der da? Ja, det er klart. Det er masse, mange forskjeller. Ja. Og de som er religiøse sier kanskje at det nærmer Gud, ikke sant? Ja. Nei, jeg vet ikke. Det er noe med å ha oversikten nå, ikke sant? Altså, leiligheter, selv i byen, ikke sant? Har du utsikt, ja. Så er jo det mye mer verdt, ikke sant? Du så jo det når du kan sitte oppe i andre etasjen her og ha den litt sånn utsikt. Ja. Det er det som gjør verdien på disse leilighetene her. Ja. Det at du kan se litt langt, og det er ingenting utenfor og sånne ting. Det har alt å si en følelse, det der greiene. Sitte ned i en leilighet, og så stirre inn i naboblokka i første etasjen, eller i en kjellerleilighet, alle ting som har blitt så... Men oppe hos meg da, så er jo... Tinsjøen ligger nederst i den dalen som jeg ligger... Er det Telemark? Ja, helt nord i Telemark. Så
nederst i den dalen har du Tinsjøen. Mm. Og der, det jo et enormt magasin, varmemagasin utover høsten og vinteren. Så det legger seg jo ikke is der før. Kanskje ikke i det hele tatt, på milde vinteren. Mm. Og så ligger tåka oppover i dalen, ikke sant? Mm. Men jeg ser gjerne nedi der at det tåka, men jeg over tåka, ikke sant? Mm. Og det også en fantastisk ting, vet du, å være over tåka. Så ofte så folk tror at det ja, det dårlig vær, ikke sant? Så det ikke dårlig vær. Egentlig sol. Det var de der nede som tror at det dårlig vær. Ja, ikke sant? Og ikke sant, for å si det sånn da, perspektiv og oversikt, det har jeg jo alt å si for forståelse også. Så å heve deg litt over og se ting ovenifra, det gir jo et helt annet. Ja. Men så er det jo stillheten. Jeg tror jeg må ta med disse her. Jeg blir helt kokt i hodet. Gjør det, gjør det. Bare, da må du være flink og snakke inn i mikrofonen. Ja, for jeg hørte med en gang at når du sitter, så blir du borte. Ja. Ja. Ja, nå mistet jeg tanker. Ja, du men... må ta dem på en. Nei, da. Ja. Nei, men det er jo det er bare helt fantastisk å være i fjellet på så mange måter. Og, jo, nå, det var stillheten som jeg skulle ta fatt i. Mm. Stillheten, altså, det er jo blitt en sjeldenhet. Ja, ja, ja. Du finner jo ikke stillhet noe sted nesten Nei. Som folk oppholder seg. Nei. Og den har jo inspirert meg da, til, blant annet til å begynne å dikte. Mm. Men så er det jo fravær av stråling da. Selv om du ikke er i en stor by. Men telefonen virker der oppe, ikke da? Ja, så vidt. Ikke hele tiden. Nei, du får bare meldinger. Klarer å få tak i... Av og til så har jeg ikke noe kontakt i det hele tatt. Nei. Og det er jo på en måte også fint. Ja. Men det er også sider av det da. Sånn rent teknisk så stråler jo en telefon mer jo dårligere dekning stemmer, der. Når du prøver å få kontakt med basestasjonen, ikke sant? Mm. Så, ja. Paradoksene står i kø i modern times, ikke sant? Mm. Teknologien er jo fantastisk, men det er jo også et helvete for oss. Mm. Blant annet fordi det meste skal jo nå være trådløst, ikke sant? Wi-Fi, smartmålere, telefoner. Men for meg da, så begynte jo det, hele bevisstheten rundt dette her veldig tidlig. Allerede på 90-tallet så ble jeg oppmerksom på, da, jeg studerte jo naturmedisin fra 88 begynte jeg med det. Ja, fortell om det litt. Ja. Så jeg startet da med en zoneterapiutdannelse helt på slutten av 88 og var ferdig zoneterapeut i 89. Men fortell litt, hva er det for noe egentlig? Zoneterapi, i sin enkleste form så er det fotzoneterapi. Mm. Men det er jo mange zonesystemer. På samme måte som i føttene så har jo hendene tilsvarende zonesystem. Hele kroppen er representert i hendene og føttene. Mm. Men også i ørene. Og da, mange snakker jo om øreakupunktur, men det er også egentlig et zonesystem på øret da. Faktisk flere. Du sa til meg på telefonen at det øret ser ut som et foster som ligger i samme gruppen. Du husker det. Ja, jeg husker det. Hva er det jeg ikke husker? Ja da, det stemmer. Det ser jo faktisk ut som et lite menneske i fosterstilling. Mm. Snudd opp ned da, med hodet ned og kroppen opp. Og det er egentlig utgangspunktet for å forstå hele det systemet, men også hele... zoneterapien, eller refleksologien som det heter når du da jobber med veldig mange forskjellige zonesystemer. Mm. Da kaller vi det refleksologi. Så når vi prater om det der med hender og føtter, ikke sant? Og så, før så gikk vi mye mer barbeint og fikk stimulert mye mer de zonene enn det vi gjør nå. Ja. Ikke sant? I gamle dager så hadde jo folk ikke råd til sko, så da var det mer av det. Ja. Og selv om man brukte sko så var jo det gjerne mokasiner eller altså lærsåler, ikke sant? Og de leder også elektroner. Ja. Og da kom vi jo inn på dette med bioelektrisitet og menneske som elektrisk vesen. Det er det som gjør at vi blir så fucka av all den strålingen, ikke sant? Det er jo det at helt ned på cellenivå så er det jonevandring over cellemembran som avgjør om cellene skal få næring og bli kvitt dritten sin. Alt levende må jo også på do, ikke sant? Så cellene skal bli kvitt. Søppel av seg, ikke sant? Mm. Så,
Men tilbake til det rent fysiologiske da. Vi jo bygget for den stimulansen, den fysiske stimulansen også, som vi får under føttene på hvert skritt vi tar. Mm. Og nå jo blitt en sånn barefoot shoe-bevegelse, altså barefot har blitt pop inn. Ja, så har det blitt noen sånne sko som veldig, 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 veldig tynne. Veldig tynne såler, og da får du den fysiske stimulansen. Men, det et stort men, hvis du kjøper den greia, så mister du jo den fysiske kontakten med jorda som magnet og som som de frekvensene jorda gir oss. Ja, men nå inne på noe, hva er det? Nå det sånn det svært område her. Nikola Tesla har sagt at hvis du vil forstå verden, så må du innom frekvenser og vibrasjoner, ikke sant? Planeten vår, den har sin egen frekvens, som alt annet. Schumann-greiene. Schumann-frekvensen. Ja. Som ligger sånn, take or give a few, på 7,83 hertz. Det den optimale frekvensen for oss. Og vi har hver vår frekvens som menneske, eller? Ja, vi har jo... Som stemmen vår, eller... Ja, den har i hvert fall en frekvens. Ja, ja, absolutt. Vi jo unike alle sammen. Men vi har også veldig mye til felles. Vi har mer til felles enn som skiller oss. Og vi jo også på mange måter alle ett. Men det kan vi kanskje komme tilbake til. Men akkurat når det gjelder dette her med... den frekvensen som mennesker og dyr og fugler og alle på planeten har vært eksponert for, så vidt vi vet, siden tidenes morgen. Det kan jo ha forandret seg noe, men i hvert fall den frekvensen, den optimaliserer alle kroppsfunksjoner. Altså, blodtrykk, hva som helst, som du kan måle av... parametre da, i en menneskekropp. Og den, hva er den frekvensen? 7,83 hertz. Men det noen sånn, de sa før at musikk og sånn har den og den hertzen, ja, og så forandret seg. Og der har de jo fucka med oss der også. Ja, hva er det for noe? 432 hertz kontra 440. Ok, hva er det der? Nei, det ikke jeg noe ekspert på, men jeg vet at det mer i resonans med vår dype av vår sjel og vår våre hjerter på 400... Jeg spør deg som du vet alt. Jeg vet, ja, nei, jeg vet litt om det også, men jack of all trades eller noe som heter. Men ja, i hvert fall så den frekvensen vi har blitt pådytt av da, som ble forandret for, jeg husker ikke hvor lenge, men ja, kanskje borti 100 år siden eller noe sånt, den ikke så bra for oss. Den mer kantete, mer aggressiv... For å ta det generelle da, som jeg kan litt mer om, så det sånn at noen frekvenser, de optimale. Helene. Helbredende. Ja. Mens andre frekvenser skadelige, eller patologisk, som det så fint heter. Mm. Og de gjør at vi får mindre energi, for eksempel. Og dette kunne vi se på det der snøkrystallprosjektet til han var i japaneren. Hæ? Ja, det jo en annen kjempespennende greie. Ikke sant? Som jeg gjerne skulle dykke litt dypere inn i. Men selv altså hva vi sier og tankene våre, det også frekvenser. Ikke? Ja, ikke sant? Og det påvirker vann, for eksempel, i veldig stor grad. Vann er jo fantastisk spennende. Jeg kan godt snakke litt om vann. Mm. Men vannet kan være bærer av frekvenser, ikke sant? Fordi da, det noe av det også som så fantastisk på fjellet, tilbake til fjellet, ja. Så har jo jeg kildevann. Visst har du. Ollevann, som kommer rett opp av bakken. Hva sa du, ollevann? Ja, det et norsk navn for kildevann. Ja. Source, spring. Det helt unikt vann vi snakker om. Det ikke overflatevann. Det ikke grunnvann. Det vann som renner rett opp av bakken like mye hele året, uavhengig om det har regnet eller vært tørt hele sommeren, og uavhengig av temperaturer for øvrig, ekte kildevann holder alltid pluss 4 grader. Hmm. Og det en kilde til livskraft og vitalitet. Hmm. Og der kan jeg lene meg på Victor Schauberger, for eksempel. Det der har vært Johan Grander. Litt grann borte, jeg husker jeg for mange år siden tittet på. Ja. Det en nålevende som heter Johan Grander. Han har jo fått det russiske vitenskapsakademiets høyeste utmerkelse, nettopp på grunn av det han kaller vannrevitalisering. Da
handler ikke om rensing. Nei. Nei. Det er mindre viktig. Å rense vannet sitt kan jo være viktig, det er jo også selvfølgelig, hvis det er fullt av dritt. Mm. Men det er mye viktigere at vannet er vitalt, at det gir deg den essensen av livskraften som vannet kan være bærer av. Mm. Og når vannet har rent gjennom jordskorpa, forbi masse krystaller og mineraler og metaller, så tar det opp i seg de frekvensene. Og får rørt seg sånne virveler og noe sånt, ikke sant? Ikke minst. Virvelene er helt sentrale. Sykloide spiralbevegelser i vannet, mm. som det vannet har, når det kommer ut av olla mi, så renner det ned i en bekk, og så kommer det ned i elva, og så fortsetter det der å bli rotert og gå i disse spiralbevegelsene, mm. og da blir det fysisk rensa, og det beholder sin vitalitet. Mm. Men hvis vi putter dette inn i et rør, mm. hvor vannet må gå rett fram, mm. da blir det mistre den vitaliteten og livskraften. Mm. Da blir det dødt, mer eller mindre. Og det er H2O fortsatt, mm. men det er veldig mye mer med vannet enn akkurat det at det er H2O. Det er mer med vannet enn det vi forstår, hva? Det er nemlig vannets struktur, og som sagt, det der med homopati også kommer inn i bildet her, for dette er ingen ting. Nå er ikke jeg homopat. Nei, men du vet, det der vet er jo at, avtrykket av, ja. Ikke sant? Veldig spennende greier. Ja. Så, men innenfor Bachs blomstermedisin for eksempel, så er rock water, som de kaller det der. Aldri hørt om det. Nei, det er faktisk at du, da bruker de konjak, faktisk, som de legger blomster i vann, og så lar de sollyset skinne gjennom blomsten og ned i konjaken, og så blir dette bærer av de frekvensene som de forskjellige blomstene har. Så det finnes mange forskjellige former for frekvensmedisin og energimedisin. Mm. Homeopati er bare en av dem som kanskje er mest kjent. Mm. Og det har jo blitt beskyldt for å være bullshit. Fordi at, det skjønner jeg. Ja, ja, kan for, man for når du det? Blander ut, liksom, ja, du liker noe igjen av det, så skjønner jeg jo, ikke sant? Det skjønner jeg at det er jo litt sånn. Vi snakker ikke om fysiske størrelser, vi snakker om energi, vi snakker om vibrasjoner, vi snakker om frekvenser. Ikke sant? Mm. Altså, ta en telefon da. Det er jo ikke fysiske, du kan ikke plukke fra hverandre det du sender eller mottar i den telefonen. Så det, eller du kan ikke se strømmen i stikkontaktene heller, men det er jo like forferdelig kraftfull allikevel. Mm. Så det er veldig mye vi ikke kan se. Som er helt reelt. Mm. Og det burde jo folk være fascinert av, snarere enn å fornekte. Mm. Men for veldig mange så er det jo truende at det finnes sånne ting som vi snakker om her. Det er en veldig spesiell, men nå ser jeg jo at ting er så gærent nå, så jeg tror ting er på vei til å dette litt på plass, sånn at vi får tatt inn disse tingene inn i for eksempel inn i legemiddel eller legeindustri, hva skal jeg kalle det en gang, legevitenskapen, at vi må dytte alternativ medisin inn der og nei, vi kan ikke dytte alternativ medisin inn der, vi må heller nei, altså vi trenger leger, vi trenger kirurgi, vi trenger den teknologien og den, alt det moderne medisin har oppnådd på noen områder. Men det som er hovedproblemet, sånn som jeg ser det, det er at de forholder seg kun til biokjemi. Ikke til biofysikk. Ikke til det faktum som jeg var inne på i sted, eller som jeg har snakket mye om allerede, at det handler om frekvenser. At det handler om elektrisitet, for eksempel. Det er ikke noe hemmelighet. Man vet det, og erkjenner det, at nervesystemet er elektriske impulser og så videre. Mm. Og disse meridianene, det er ikke noe mer mystisk det heller. Enn at, hva er det for noe? Det er strøm. Det er jeg elektrisitet. Jeg var hos hun, Anne Harila, og hun brukte sånne, sånne nåler, men det var jo sånn strøm i dem. Ja. Så hun kunne høre med en gang når det, jeg bare tok den der, så var den bra. Ja. Og det er sånne meridianer. Hva er det for noe egentlig? Ja, de har jo vært beskrevet siden tidenes morgen av kineserne. Ja. Og med veldig enkel, moderne teknologi. Men man kan ikke se de meridianene, eller man må vite hvor de er. Nei, du kan ikke se dem. Nei. Men du kan måle dem med noe så enkelt som et ohmmeter. Altså noe som måler elektrisk motstand. Ja. For disse punktene på meridianene, de har lavere elektrisk motstand enn vevet for øvrig. Og gjerne også
en temperaturforskjell, gjerne høyere temperatur enn vevet for øvrig. Men det litt vanskeligere å forholde seg til. Betyr det da at det går elektrisitet i disse meridianene? Ja. Ikke sant? Det det betyr? Som sagt tidligere, vi lagd for å gå barbeinte rundt på planeten i spenningsfeltet mellom ionosfæren og planetens egen frekvens. Ikke sant? Ja. Så vi konstruert for den virkeligheten, og vi tar inn energi fra planeten vår og fra kosmos, og den energien kommer inn og ut i fingerspissene og tærne våre i endepunktene av meridianene, og sirkulerer da delvis utenfor kroppen vår og gjennom kroppen vår. Og når du ser tegninger av meridianer på et kart, så ser du som, oi, der stopper lungemeridian her for eksempel. Nei, den gjør ikke det. Nei. Energi skal jo ikke stoppe opp. Energi kan ikke stoppe opp. Den energiens vesen å bevege seg. Få se på det, Chris, har et indre forløp. Den har et indre forløp, ikke sant? Den kobler over på en annen meridian inni deg. Så vi har strange flows, det er mye mer enn disse meridianene. Meridianene på en måte bare toppen av isfjellet. Meridianene på utsiden, sånn at det går og måler dem. Nei, de går nesten som en sånn sytråd. De dykker ned og går opp i punktet, og så ned igjen, og så opp. Ja. Ja. Men så det... Dette jo... Altså, menneskekroppen jo så fantastisk. For hvis vi snakker om refleksologi, så det også elektrisitet inne i bildet. Men... Der det sånn at på øret for eksempel, ingen av disse kinesiske TCM-meridianene har noen punkter eller går på selve øret. De går rundt øret for eksempel, og de går på hodet og rundt omkring, men ikke på selve aurikelen eller øret som den bruskflappen her. Men det et uendelig antall refleksologiske punkter som elektrisk aktive kun hvis du har et eller annet problem. Så tilbake til et sånt elektroakupunkturapparat som det også kalles, sånn ohmmeter som måler motstand, kan du bruke det også på øret, og så kan du kartlegge hvor det problemer, hvor det funksjonsforstyrrelser, og hvor du da kan sette en nål for, som virker faktisk som en antenne på denne kosmiske energien, og sender da inn de frekvensene du trenger inn i punktet. Men som ikke det nok, så kan du altså måle motstand, og du kan sette en nål, og så kan du rotere den nåla. Hvis du bommer på punktet, så det som å snurre rundt i varmt smør. Men hvis du treffer, så blir nåla holdt fast. Skikkelig hardt, til dels, hvis det et veldig aktivt punkt. På steder hvor det ikke finnes muskler. Hva det da som virker? Jo, det elektromagnetisme. Når nåla roterer, så induserer den en spenning, og kroppen oppfatter det, og på samme måte som en motor som får strøm, eller en generator som lager strøm, så jo samme prinsippet, når noe som magnetisert eller magnetiserbart roterer, så induserer det en spenning. Så jeg kan kjenne når jeg roterer nåla, om jeg har truffet eller ikke, og samtidig gjør det vondt. For i refleksologien det mye mer smerte involvert enn i akupunkturen. Så disse punktene som jeg finner, de kan være dritvonde. Men refleksologi, er det bare energi i øret, eller? Nei. Det gjelder hvor som helst. Altså den andre metakarpalen, for eksempel, da, det et zonesystem i seg selv. Alle disse lange rørknoklene i hånda, etter metakarpaler. Så du, bare si hva forskjellen på refleksologi og hva det andre der kinesiske? Akupunktur, ja. Ikke det, nåler? Nåler ikke nåler? Jo, nåler nåler. Men nåler kan brukes på forskjellige måter på forskjellige steder. Ja. For å ta den andre... Er det to forskjellige lærer? Vitenskap? Det har veldig mye til felles, og det jobber langs de samme... med de samme prinsippene og langs de samme energibanene til dels. Ja. Men refleksologien går jo på mange måter mye dypere og mye enklere. Han som står bak ekivo-akupunktur, som det kalles. Fordi du sier vondt og refleks, det når du får en
en refleks er jo en, altså, jeg, for en, du kan trykke på steder under føttene for eksempel, ja. Og så plutselig stikker ikke sant, det er det jeg steg. Mener så, ja, ja, ja. Så refleksologi går egentlig på at du skal få en slags bevegelse, du får en effekt et annet sted enn noe. Der hvor du trykker eller setter en nål eller du kan bruke laser, altså celler kommuniserer, det er derfor navnet refleksologi, ja, sannsynligvis derfor, ja. Men tilbake til den andre metakarpalen, da, som fantastisk I seg selv, det altså hele kroppen representert I hele hånda, men på disse, hver enkelt av de rørknoklene, så også hele kroppen representert. Så det ligger altså systemer utenpå hverandre, helt ned på cellenivå, som jeg nevnte for deg. Vi kan jo, alle har hørt om kloning, ikke sant? En stamcelle kan brukes til å sette I gang et helt nytt eksemplar av deg eller meg eller hvem som helst, ikke sant? Eller så jo en dolly som... så alt finnes inn I alt, ikke sant? Ja, altså helheten avspeilt I delen, veldig beskrivende for hva vi snakker om. Vi snakker om holografiske metoder. Altså helheten, holon. Er det det betyr? Ja, grafisk, altså avtegnet eller avspeilet. Holografiske metoder. Så jeg pleier å si at vi holografiske vesener I et holografisk univers. Og da begynner vi å snakke om nesten da spiritualitet og ja, mye større perspektiver da. Men for meg så jo det en realitet at helheten avspeilet I delen, og at delen kommuniserer med helheten, og helheten kommuniserer med delen. Så dette jo en del av helbredelsesapparatet vårt. Vi bygget for stimulans, særlig på føttene og I hendene, men egentlig over hele kroppen. Altså, vi bygget for å kunne løpe fra rovdyr, for eksempel, gjennom tett vegetasjon og bli pisket av vegetasjon over hele kroppen. Ja, altså, bastu, pisking, for eksempel. Flotte saker. Jeg nevnte tidligere I kveld for deg, med dette med kopping. Egentlig same shit, ikke sant? Hva skjer der egentlig med det koppinggrønne? Nå ikke jeg spesialist på kopping, men det jo I prinsippet det samme. Altså, at vi bygget for stimulans, og vi bygget for mer juling, kan du si, fysisk. Det en del av helbredelsesapparatet vårt. Vi for snille med oss selv. Når alt for snille. Når vi putter på oss Nike Air under føttene, og handsker, og varme tepper og så videre, og ligger på myke senger, og ruller på gummihjul, og med fjæring og støttemper, og så videre. Menneskekroppen konstruert for et mye, mye tøffere liv enn det vi lever. Hvis du tenker deg steinaldermannen, som løper da gjennom vegetasjon, som sagt, må klatre... Ja, for vi har jo kroppen til en steinaldermann ennå. Ja, den I prinsippet akkurat lik. Men så bruker vi IFK. Hvor har vi havnet? Fader, tenk, folk sitter mye rolig på kontoret og sånn. Ja. Nei, så sett I lys av dette her, hvor vi har et fantastisk helbredelsesapparat, og et fantastisk immunsystem, som hvis det får enkle stimulanser og god ernæring, og et naturlig miljø, så vi både selvreparerende og egentlig uovervinnelige. Vi besitter en enorm kapasitet på så mange områder. Og da å begynne å putte I seg kjemikalier for å døyve symptomer, eller kvaksine for å beskytte seg mot noe som kroppen egentlig takler kjempefint alene. Hvis ikke vi snakker om biovåpen, da, som konstruert for å ta rotta på oss, det jo veldig mye som tyder på at her faktisk noen ute og fisker I rørt vann, og har en, holder fast, depopulasjonsagenda. Den tanken der med limits of growth fra langt tilbake, og at de ansvarlige må ta ansvar for og prøve å begrense befolkningsveksten, og at vi har så mye ressurser, og jeg skjønner tanken.
Ja, det er lett å tenke det, og at det er for lite plass, det er ikke nok. Den tanken er sådd inn i alle, enten vi vil eller ikke. Døtta inn i oss. Ja, i veldig stor grad. I veldig stor grad. Ja. Og, men som, altså de som motvekten sier, it's enough. It's not enough for everyone's greed, but it's enough for everyone's need. Altså, det er jo fordelingen som er problemet. Mm. Det er måten vi tilber teknologi i stedet for å jobbe med naturen. Så jobber vi, altså tilbake til Viktor Schauberger, da, som var den første mannen som virkelig begynte å forske på vann, eller på naturen, vann i naturen. Han jobbet jo med implosjon. Hvilket årstall prater vi om? Eksplosjon. Og hvem er det som, liksom, for det forskningen nå, for å si det sånn, da, det blir jo betalt av staten, og liksom, det blir jo bare forsket på det som dem vil, men hvem var det som staten, Viktor Schauberger? Penger, det er penger som styrer hele bøtteballetten. Så hvordan fikk han Viktor Schauberger, og når var dette, liksom, hvordan han fikk penger til å forske på disse tingene, og, for før et så fikk de jo... Han forsket uten penger. Forsket uten penger, ikke sant? Ja. Ja, altså han... Han var for det første så var han sønn av en forstmester eller sånn som drev med tømmerfløtning og skogsdrift. Ja, kjente til vann. Ja, det var jo tømmerfløtning som var utgangspunktet. Ikke sant? Mm. Ja. Og dette var jo da i begynnelsen av forrige århundre i tysk-østerisk område. Mm. Han gikk for eksempel da langs bekker og elver og observerte ørreten, ikke sant? Mhm. Og når den ble skremt, så forsvant jo den som et skudd. Mm. Men ikke medstrøms, som man skulle tro, som ville være mye lettere, men motstrøms. Ja, det er interessant. Hvorfor gjør den det? Og så, som om ikke det var nok, så tar jo den ørreten rake veien opp fossen. Mm. Forserer både tyngdekraften og vannet. Mm. Og vann er for øvrig det eneste elementet på planeten som overhovedet ikke lar seg komprimere. Har du prøvd å svømme motstrøms i en elv? Mm. Det var ikke sjans. Bare det er litt grann strøm. Mm. Men ørreten gjør det likevel. Og laksen nå, fy faen, han hopper rett opp der. Hvordan klarer det? Det er ikke mulig, alle skjønner det. Det gjør det likevel. Ja, alle skjønner det, det går ikke det. Nei, det går. Og hva skal han oppi der gjøre? Helt øverst skal han. Men Viktor, han fant ut det. Hva som er greia. Det handler om disse sykloide spiralbevegelsene. Og det handler om fasongen på øretkroppen, og det handler om gjellene, pumpe med gjellene, sånn at den får da disse spiralene rundt kroppen sin, og han blir liksom nesten skutt fram. Ok, nå skjønner jeg det, for det er noe med frekvenser og noen greier. Og noe, ja, okay, så er det disse her, han finner altså et sted i vannet, som ikke er, vannet er ikke ensartet hele veien, det har noen kjernepunkter i senter av disse spiralene, ikke sant, som det går i, der hvor det roterer. Mm. Og der blir den skutt opp, ikke sant? Blir skutt opp, ja. Ja, ja, altså, den flapper jo med halen også. Ja, ja, ja. Men ja. Det er nesten som man får et skutt, ja. Effekten er jo nesten som om man skulle hatt en rakett, ikke sant? Jeg har ikke tenkt det ordentlig på det, men det er klart at det er jo helt vilt at de hopper opp de fossa der, ikke sant? Spinnvilt. Så, men i hvert fall, resultatet av det, både altså, observasjonen av ørreten først og fremst, men også isklumper for eksempel, og steiner til og med, under gitte forhold, så han at steiner, de duppa opp til overflaten innunder fossen. Helt vilt, at steiner kan flyte. Det blir en sånn spiral. Ja, det er noe der. Mm. Men så var det denne tømmerfløtingen da, for han fikk jo praktisk anvendelse for dette her. Han fant ut blant annet at pluss 4 grader, som jeg nevnte tidligere, i kildevann, det er noe lureri. Der er noe som kan utnyttes. Det har jeg hørt om før. Ja. Han fløtte, altså tunge stokker som nesten ikke fløyt, greide han å fløte. Både på flate forhold, og til og med en liten kneik oppover, og selvfølgelig nedover, det var ikke noe problem. Og det han gjorde var, han lagde sånne små skovler inni den der renna, sånn at vannet, selv om det gikk ganske rett frem, så fikk
teknikken til å lage de sykloide spiralbevegelsene. Og så sørger han for å få inn kildevann hele veien. For ved pluss 4 grader som kildevannet holder, så har vannet høyest spesifikk vekt, og derved også høyest oppdrift. Og en faktor til som han tok med. Fullmåne. Fullmånen drar jo til og med verdenshavene opp. Ikke sant? Det er derfor du ikke tror på flat jord, Nipe. En av grunnene. Ja. Ja, for den drar, ja. Ja, den drar. Så, pluss 4 grader, sykloide spiralbevegelser og fullmåne, det er opp, da har du virkelig oppdrift, altså. Ja. Men han gikk jo lenger enn det. Det var jo ikke bare snakk om å fløte tømmer. Han ville jo dyrke, altså han hjalp jo bøndene. Han lagde konstruerte ploger med, jeg tror det var kobber blant annet, i skjæret. Eller en eller annen legering, det var noen spesielle metaller han brukte. Og fikk da rotasjon i jorda, på samme måte som i vannet. Og ikke minst, han brukte ikke rør, men han ledet vannet i naturlig løp, sånn at det gikk i spiraler. Og helst da også kildevann. Og han samarbeidet jo med Rudolf Steiner og biodynamisk dyrking, ikke sant? Mm. Og der er det også mye, ja, kall det magi, kall det... Hvor lenge siden er dette her? Det var på begynnelsen av forrige århundre. Hitler tok han inn i varmen for øvrig og sponset han etter hvert. Men han begynte jo som sagt som guttunge i skauen å observere naturen. Så Rudolf Steiner også var inne i blant de folka der, hæ? Steiner, akkurat hvordan det foregikk, jeg ikke sikker på, men Steiner har i hvert fall trykket han til sitt bryst. Og det, ikke sant? De bruker vel en dag i dag noen antroposofene, sånne virvlere og sånne renner hvor vannet går ned i et kar og svinger rundt og går videre. Mm. Men ja, praktisk anvendelse. Han lagde faktisk noe som han kalte for en forellturbin. Altså, forell betyr rødt på tysk. Og det handler om implosjon. I motsetning til hva hele Vesten har kastet seg på. Eksplosjonskraft, ikke sant? Og han mente at hvis vi hadde satt seg på naturens hemmeligheter som handler om implosjon, så hadde jo verden sett helt annerledes ut. Han forutså den katastrofen som planeten for så vidt er i dag, allerede da for 100 år siden, og mente at dette kom til å gå til helvete, rett og slett. Fordi vi ikke jobbet på lag med naturen, men jobbet mot naturen. Men hva betyr implosjonskraft i stedet for? At energien går innover i stedet for ut. I en eksplosjon så er det jo, ikke sant, så fyker alt til alle kanter. Mm. Men implosjon, da går energien innover, og kan sette i gang denne her rotasjonen da. Rotasjonen? Ja. For den er så viktig overalt. Han lagde altså en turbin som funket kun på vann. Altså, nå er det jo fri energigreier og prat om det litt på de samme greiene. Sannsynligvis er det det. Mm. For han lagde både en slags flyvende tallerken, altså som gikk på luft, som visst nok gikk gjennom tak i laboratoriet hans. Mm. Og han lagde da en forellturbin som gikk på vann da. Det der har jeg lyst til å si litt om, for det var, jeg har sett noe som for eksempel humla, som egentlig ikke skal kunne fly, men den oppnår en slags frekvens med disse greiene som gjør at den blir vektløs. Ja. Og jeg har sett noen greier på YouTube også, hvor de klarer å få en sånn frekvens som gjør at det letter. Det er spinnvilt. Men det går. Så det må ha noe med det der, også de der, disse, hva heter det, sylinderne, nei, sykloide spiralbevegelser. Ja. Sykkelbevegelser. Ja, sykkelbevegelser. Spinning. Ja. Ja, det der er spennende, Nipe. Ja, det er mye spennende å ta fatt i, vet du. Hæ? Kan du flere sånne spennende, eller er det mer om Schaberger? Kan du mer om han? Jeg kan kanskje mer om Schaberger. Det må jeg nesten fortelle i hvert fall. Når vi først har nevnt han. Ja. Det som skjedde, han fikk jo et sørgelig endelikt. For han holdt på, som sagt, blant annet under krigen, og Hitler sponsa, skjønte potensialet hans. Mhm. Men så krasjet jo alt, ikke sant? Russerne kom fra ene kanten og amerikanerne fra andre. Og de ødela labbet hans. Vet ikke om det var russerne eller amerikanerne, eller begge dere.
I hvert fall så etter krigen så ville jo han fortsette sine eksperimenter. Han har jo i prinsippet grunnlagt en egen form for fysikk, kalles Schauberger fysikk. Mm. Så var det noen luringer bort i statene som sa, kom til oss, vi skal hjelpe deg, vi skal sponsre deg, du skal få alt du trenger, dette er interessant. Ja, veldig interessant. For dette var jo oljemagnater, og det var litt av det samme historien som med Tesla, ikke sant? Han ble lurt, og det ble ikke noe av alt det fantastiske han sto for. Vi må lære oss å slutte å gå mot den der dollar-sedderen. Ja. Hæ? Så han ble internert ute i Nevada-ørkenen og fikk jo holde på å surre med sitt, men det, alt ble jo bare dyssa ned, og mye av det han fant ut, på samme måte som Tesla, det er godt tapt. Man må liksom begynne på nytt da. Man vet jo en del, og kan jo bygge på de prinsippene selvfølgelig. Mm. Men han skjønte at han var blitt lurt, og dro tilbake da syk og gammel, og døde vel på slutten av 50-tallet, tror jeg. I Tyskland? Tilbake i Tyskland og Østerrike, ja. Det var ikke mye igjen der da. Nei. Ble knust. Ja. Fy faen. Ja. Ja, det var en spennende historie. Det er veldig spennende. Og ja, absolutt noe man burde ta på alvor og forske videre på. Finns fri energi, Nipe? Ja, det, altså vi lever jo et hav av energi. Det jo tilbake til jonosfæren og planeten vår. Det jo lynnedslag hele tida. Mm. Det er power det. Altså da blir vannkraft og vindkraft og solkraft, det blir jo som en fjert i forhold. Var det derfor at Tesla hentet den greia si? Ja, det var nok det. Noen mener jo til og med at var det Moses gjorde da han gikk rundt i ørkenen med paktens ark. Det var en gigantisk kondensator som han gjennom offerrøyk fikk da lagde en leder ned fra skyer med elektrisk kraft og ned i den der. For det står noe, jeg har ikke studert det i detalj, men det står vist noe i Bibelen om at de ble slått til jorden av en lynild, ikke sant? Og Erich von Däniken var jo inne på, på sånne ting med aliens og greier. Og at det har vært folk her på denne planeten som kommer fra helt andre steder, og teknologi som noe er det der. Har vært i bruk som ikke vi skjønner noe av i dag. Jeg hadde ikke lest så mange Däniken-bøker, for jeg tenkte at han her den har så mange indiser her, at jeg tror nok han ville ha vunnet en eller annen rettssak på at noe har det vært her. Ja. Og jeg kastet meg over det som guttunge. Jeg også, ikke sant? Det var spennende. Ja. Den må man kanskje ha med seg. Han blitt helt borte, han der. Og det greiene der. Ja, nei, jeg vet ikke om han lever eller dør, men spiller mindre rolle, men det er jo i bøtter og spann. Ja da, det er, av fortidens krafthilder som vi kan se. Og det er mange se. Andre som driver og drar i det der nå. Du har jo han gå på Netflix nå. Gå på Netflix noen greier nå. Nei, jeg gjør ikke det. Ancient History eller et eller annet sånt. Han driver og graver under her og over der, og det har vært noen greier før. Pyramiden i Bosnia har jeg lyst til å nevne. Ok. De er jo dyssa solid ned. Det har vi ikke hørt mye om, nei. Nei, kjenner du til det? Nei, aldri hørt om det. Jeg er ikke ekspert, men igjen. Det er altså noe man har oppfattet som fjell, rett og slett. For det er jo så steingammelt og så gjengrodd og nedgrodd. Og det ser jo ikke ut sånn som pyramiden i Giza, for eksempel. Mm. Eller mange andre steder. Mm. Men bare det faktum at det er pyramider da, over hele planeten i forskjellige fasonger og former, det er jo noe virkelig å begynne å lure på hva skulle det med det? Hva dreier det seg om? Og hvorfor er det? Hvor gammelt er det egentlig? Ja, ikke sant. Hvor gammelt er det? Det kan jo være mye. Altså, alt tyder jo på at veldig mye er veldig mye eldre enn det vi Det er noe med den istida, og han ene her mener at dette her var det er fra før istida. Ja. Og så kom istida og ødela alt sånt, og så blir det på nytt igjen. Så får vi en ny Ja, apropos istid. Det som er, hva skal vi kalle det, PSYOP, mer eller mindre, global warming, som de snakker om nå, oh my God. Det er jo helt latt
gjettelig i mine øyne. Planeten har vært mye varmere og mye kaldere siden tidenes morgen. Men vi og, ser jo hvor det bærer, hvor det kommer fra. Det her jo det samme agendaen med ja, ja. Ikke sant? Nei, vi skal altså vi skal sløves ned og vi skal ikke vite for mye. Livets atom, karbon. Ja. Alt levende er bygd opp av, så sier vi at ja, og livets gass, CO2. Plantene kan jo ikke leve uten. Som gift! Altså, det går ikke an å få det dummere enn det, Nippe. Hæ? Nei, men folk kjøper det da. Den er vanskelig å si, hva? De gjør ikke noe research, ikke sant? Det er samme med pandemien, det. Folk kjøper jo det som NRK og Aftenposten og VG og Dagblad skriver, og ferdig snakket. Det hogd i stein, står der, og jeg lærte på skolen, sånn og sånn. Men hva tenker du om det som kommer fram litt og litt og litt nå? Er det sånn som jeg skjønte jo tidlig at hvis de skulle offre noen, så ville de peke på Fauci og si at det bakmann. Men det har jo for så vidt skjedd. Nå går Musk ut av dem, men du kan ikke ha en bakmann som står helt foran Nipe. Det har aldri skjedd. Det er i hvert fall jævla lurer. Men greia er jo det vi snakket om i stad. Fauci er ikke bakmannen, altså. Hæ? Men syndebok? Ja, men er jo, han er ikke alene. Det er jo, som vi snakket om i stad, det er jo så mange som syns det er for trangt. De har for liten plass. De ville ha færre folk. Og man kan jo forstå det når man bor i New York. For eksempel. Eller, du men du vil ikke ha min mer... Du som bor helt fra selv der oppe, du... Jeg liker jo uberørt natur, selvfølgelig. Og jeg ser... Nei, selvfølgelig hadde det vært greit med færre folk, på mange måter. Men det er hyggelig med men folk, det er en enorm planet vi lever på, med enorme muligheter, og det er veldig lite som tross alt er sivilisasjon. Hvis vi hadde rigget oss til på en litt annen måte, og ikke stablet alle oppå hverandre i en by. Hørte du om de grisehuset de skulle lage i Kina nå, for eksempel? Nei. Var det 36 etasjer eller noe sånt? Med griser i en høyblokk. Fy faen. Det er helt spinnvilt. Det er nødt til å bli mye sykdom når du... Ikke sant? Nødt til det. Det er helt... Det er så drøyt. Men man har, altså veldig mange har en depopulasjonsagenda, og Kill Bill har jo uttalt det direkte, at han... Ja, men altså han mente det... Schwab og hele... Men det, Bill Gates, teorien til Bill Gates er jo at... siden vi får færre barn her i Vesten, og det er så stor barnedødelighet der hvor de lager mye unger, så hvis han vaksinerte barna sånn at de ikke døde så mange, så ville de automatisk produsere færre folk. Ja. Det var det som han egentlig sa. Men nei, altså de fleste vil jo tro at folk flest er snille, og vil hverandre og planeten vel. Og det vil kanskje egentlig på et plan også de med depopulasjonsagenda. Noen av de. Ja. Og de tror at de gjør det rette. Mm. Men kom igjen da. Ikke med løgn da, Nipe. Bare løgn alt sammen. Nei. Men uansett hva nå disse kjeltringene gjør eller ikke gjør, så er det jo veldig mange piler som peker i feil retning. Mm. Helt klart. Vi gjør veldig mye gærent. Mm. Men i skyggen av for eksempel dette med klimaendringer og global oppvarming, som man får alt fokus, så er jo veldig mye annet å ta fatt i, som er egentlig veldig mye verre. Og det er jo blant annet forurensningsproblematikken, som har kommet helt til skyggen. Det er ingen som snakker om... hormonhermer i miljøet og tungmetaller og langtidsforurensning. Da skal vi gå litt til grunnvann. Vi tar Ørstensjøvannet her nede, som det hadde vært en som drev og jobbet litt med vannet der nede, og han tok en prøve av bunnen der. Det ligger et sånt lag med salt i bunnen der. Dette er Nordens største fuglereservat, og disse fuglene de går ned og spiser av bunnen der. Derfor det er så mye fugl der, for det er veldig grunt. Og når det ligger et sånt lag med saltlaken nede der, på grunn av de salter disse veier, og alt det saltet, det renner ned i grunnvannet, ødelegger alt. Dette tenker du ikke på i hele tatt. Dette må du snakke om. Vi prater ikke om miljø. Nei. Bare klima. Ja. Nei, du har jo insektsdøden, for eksempel.
da jeg begynte å kjøre bil for ganske mange år siden. Så... Da var det mye på frontruta, ja. Løktene og grillen, det var jo sant det, tjokka med insekter. Sant det. Det finnes jo ikke lenger nesten I det hele tatt. Du, jeg har ikke, den der, kjører... den der vinduespilleveska, men jeg har ikke virket på et år, jeg har ikke savnet. Så det ikke nei, noe, det sant det. Det akkurat ikke nå, i den søla som akkurat nå, ja, da trenger hun, men nei, det rett og slett nei. Helt ekstremt mye færre insekter. Mm. Og der igjen det altså de mest gjenfallende og de mest populære insektene, de får jo fokus biene. Mm. Selvfølgelig skal de ha fokus. Det jo kanskje det viktigste. Men det hjelper ikke stort om vi redder biene hvis ikke vi redder alle de andre som mat for alle fuglene og fiskene og til syvende og sist også menneskene, ikke sant? Mm. Så mener altså det blir så dumt at du vet ikke om du skal men hva det skal der insektene kommer av hva det insektene hva skjer med de insektene tenker du? Jo da kan vi tilbake til stråling du. Ja men ikke bare stråling Nei. Det jo også veldig mye forurensning og asfalt veldig... og klipping av plener hvis vi tenker kantklipper for eksempel altså sånn langs alle veier mm. Med disse monokulturene som vi har begynt å bruke I landbruket, ja. Så det jo mye pestisider, sprøytemidler, mm. som tar liv av noen, men mange av dem overlever og bærer jo med seg disse greiene videre, og forgifter da I neste instans fugler og fisker og andre dyr. Så det mye skit I miljøet, og neonikotinoider for eksempel. Disse. Oi! Det litt av et ord, Nippe. Neo betyr ny. Nikotin har, det nikotinlignende stoffer, som man har lagd, altså man lager en liten endring I molekylstrukturen, så kan du patentere, ikke sant? Mm. Så det nikotin som utgangspunktet, som en naturlig plantegift. Mm-hmm. Og så har du da lagd den der fantastiske roundupen, ikke sant? Som helt ufarlig. Så nikotin det plantegift? Jo hormon. Nikotin gift for... tobaksplanten først og fremst, men ja. Andre planter også, produserer da gifter for å forsvare seg mot sopp og insekter og så videre. Mm, mm. De har jo, planter vil jo ikke bli spist. Derfor nei, er det jo til og med mange nå som mener at planter ikke sunt I det hele tatt. Spis dyr, spis kjøtt, kun. Ligg unna plante. De mer eller mindre gift I alle sammen. Ja. Og det jo litt sannhet I det også. Ja. Ikke sant? Men det så fort å helle ut barnet med badevannet. Ikke sant? Mm. Og så fort å bli ekstremist. For eksempel veganere, da. Mm. Det jo så håpløst at jeg har ikke ord. Jeg skal være snille og ikke plage dyr og ikke drive med industrielt dyrhold, ja. For der det mye gris. Det bra. Der det mye styggedom. Og ernære seg selv på noe som helt håpløst I lengden, det kan jo ikke gå bra. Ja, for du nødt til å ta inn mineraler og vitaminer og sånt, hvis du skal være veganer, eller? Ja, nei, jeg vet ikke om vi skal gå inn på det. Nei, jeg tenker ikke. Ja. Nei, altså, det så lett å generalisere, mm. og ikke ta med seg hele bildet. Hvor får du kjøttet ditt fra, du, som bor oppe der? Jeg jo på så mange måter superprivilegert, mm. for jeg jakter jo regnstyr. Ja. Og... Hvordan kan man jakte regnstyr? Hare og rype og sånne ting. Jeg fisker ørret. For det en egen lisens for å jakte på regnstyr, eller det greiene der? Ja, det jo. Ja. Nå tror ikke jeg på lisenser og sånt. Nei. Det pil altså, og bue og... nei, jeg påberoper meg jo urbefolkningsstatus. Ja. Og kort sagt så følger jeg naturlovene. Kan ikke vi prate litt om det? Fordi du sa, når vi begynte å si, du heter ikke Nipe? Nei, jeg heter ikke Nipe, men... Nipe forkortelse. Jeg heter Nils Petter. Ja. Døpt av mora mi og faren min. Ja. Og familienavnet Leidal. Torstein faren din, eller? Torstein faren min. Da har jeg skjønt det. Ja, naturligvis har jeg skjønt det. Ja. Det sånn det skal være. Nipe Torsteinsson, naturligvis, jo et navn jeg har tatt med. Men, ja. Men grunnen til det jo at Statan, som jeg kaller den, har tatt eierskap I det døppenavnet mitt. Mm. Og det. Har copyright på det, og skriver det med store bokstaver, og har gitt meg et nummer og så videre. Mm.
Og det ikke jeg med på, ikke sant? Og Nei. I det så ligger det også at du skal ha, du skal registrere ting, ikke sant? Ja. Regis, hva det? Jo, det regenten, ikke sant? Overføret til kongen, eller staten, eller større, eller hvem som helst. Det ikke jeg med på, ikke sant? Bra. Jeg har ikke noe kontrakt. Bra! Jeg har ikke skrivet noe kontrakt med meg. Nei. Jeg stjert og rappa hele, alle er jo da slaver av systemet i praksis. Hvor mye kan du om det her? Alt for mye. Kan du litt om det? Jeg kan litt om det, og jeg var jo ganske tidlig ute med å ta avstand fra det slaveriet, som jeg ynder å kalle det, litt for å provosere. Ja, ja, ja. Men allikevel. Men det ikke feil å si. Nei, det jo ikke feil. Nei, det ikke feil å si. Du får jo ikke lov til å bryte ut av det, og du er jo pantsatt. Altså, din arbeidskraft er jo tatt pant i. Det er det de låner på. Norge har jo gjeld. Norge har statsgjeld. Mm. Det er jo helt absurd. Helt absurd. Med et oljefond på 18 trille et eller annet arder. Og de låner på innbyggerne sine betalings... Ja. Ja. Så, altså, først ute, vet jeg ikke hvem som var, til å gjennomskue dette her. Dette har jo røtter ganske langt tilbake. Jeg husker jo litt grann fra 20 år siden. Hvor man fant ut at det med lenker var jo litt upraktisk. Mm. Mm. Men i Norge så var det jo Ingunn Sigurdsdatter som inspirerte meg, og jeg ville jo følge henne umiddelbart når jeg hørte hva hun hadde gjort og levert inn passet sitt. Og, og ja, pengesystemet, og det er jo rett og slett svindel fra en til annen. Vi er jo dømt til å tape i det pyramidespillet som vi er en del av. Pengesystemet der, ja. Ja. Når du, rett, så da hun igjen, da. Leverte inn passet sitt, så hadde jeg lyst til å gjøre det samme umiddelbart. Ja. Men jeg var gift. Jeg hadde unger som var relativt små. Ja, yngste var vel på den tida 12, den eldste var vel 14 da. Mm. Så, og jeg var ikke klar sånn praktisk heller. Jeg var liksom, jeg var i hamsterhjulet rett og slett. Mm. Hadde praksis i Bogstadveien og dyr husleie og både der og hjemme og... Jo, men du likte tanken? Ja, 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 umiddelbart. Jeg har jo alltid vært en del av naturen. Du vet, jeg likte det med en gang. Jeg la til Ingunn med en gang. Jeg følte han Robert Bernard fra Kanada, det der frimannbevegelsen der. Jeg likte det jeg var. Men aldri ble det til at jeg tok den siste biten og gjorde noe med det. Nei, jeg gjorde noe med det da. To år cirka vel etter Ingunn, så dette var i 2016. Februar 2016, så hadde jeg fått nok, både av ekteskapet. Vi utviklet oss i forskjellig retning. Hun ville jobbe mye og leve fett og kjøre fin bil og ja, betale skatten sin med glede og så videre. Mm. Og var glad i alkohol blant annet, noe jeg ble mer og mer oppgitt over at hun pøsa på med så mye av det. Og TV, altså... forskjellige form for dop, kan jeg nesten kalle det. Mm. Så, ja, jeg skilte meg fra Kelly, som hun heter, og da var ungene da, altså den yngste var 14, så da synes jeg at de burde tåle det. Mm. Og jeg skilte meg fra staten. Jeg dro til Stortinget sammen med en kompis som driver med videofilming, og han filmet meg når jeg brant passet mitt og leste opp en deklarasjon foran Stortinget. Mm. For meg så hadde jo dette bygd seg opp over mange år som naturmedisiner. Ja. Med altså håpløse regler for hva vi kunne si og ikke si, hva vi kunne bruke av naturmidler. Hva du kunne si ja, på grunn av det med kreft og hva du kan helbrede og sånne ting. Jeg kan ikke si at noe naturlig virker. Nei, det er ikke lov. Nei, det er bare søppel til legemiddelindustrien som er lov å reklamere for. Sant. Ja, det er jo... Altså, ta glukosamin for eksempel da. Glukosamin. Mm. Hva er det laget av? Jo, det er laget av brusk, rekeskal blant annet, bruker de til å produsere det. Det er medisin for ledd. Mm. Folk som har leddproblemer, mm. og det kunne du kjøpe på helsekost. Mm. På 90-tallet for eksempel. Mm. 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 Og folk ble bra. Mm. Så til de grader at legene og legemiddel, hva heter det,
medisinaldepot eller hva pokker der. De fant ut at nei, dette var virka så bra at dette måtte bli reseptbelagt. Så plutselig fikk du ikke kjøpt det i helsekostforretningen i Norge lenger. Mineraler og vitaminer i store doseringer. Som, skal du drive med terapi, så nytter det ikke med et minimum av det som er dosen for å overleve, ikke sant? C-vitamin for eksempel da. Nå er det vel tillatt med litt sterkere, men veldig lenge så var det tillatt bare med 200 milligram C-vitamin. D-vitamin nå, ikke sant? Ja, ja. Svak. Alt mulig, da. Så hva er det som har skjedd i helsekosten? Det er masse som har tatt bort. Urter. Massevis av urter. Som har tatt bort? Ja, for ikke, altså. Hva er det som har skjedd der, og i hvilket tids? Cannabis, som er verdens eldste og viktigste medisinplante, som, det har jo vært forbudt lenge, og nå etter hvert så er det jo mye forskning som tyder på at dette her er kanskje den aller viktigste ja. Medisinplanten. Men nå har det jo skjedd noe her i siste ja, ja, det, året. Ja, det skjer noe globalt. Mm. Folk, altså, det er jo ikke bare jeg som våkna i 2016. Det, folk våkner jo over en lav sko. Mm. Og alt som skjer, alt som snakkes om, og alternativ media som du forbilledlig representerer for eksempel, gjør jo at folk får øya opp for andre ting enn det som er maktas undertrykkelsesmidler. Ja, det er spennende å se på kommentarfelt og sånne ting nå, når det gjelder litt sånn kontroversielle ting som klima og vaksiner og fy, det har forandret seg, hva? Ja, ja. I vår fordel, hva? Ja, ja. Hæ? Nei, men bare det faktum at vi har jo et mottakerapparat for cannabinoidene. Ja, det var det du sa i stedet. Vi har noe som heter endokannabinoidsystemet. Det er kroppens nest største neurotransmittersystem. Der kommer, det finnes jo bortimot 100 cannabinoider, THC og CBD som er mest berømte. Det er jo bare to av, som sagt, bortimot 100. Mm, så det er mye forskning som bør settes inn på dette her. Ja, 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 det forskes jo også en god del i mange land. Mm. Israel blant annet er langt fremme på det. Mm. Men cannabinoidene går jo inn som nøkkel i låsen i endokannabinoidsystemet, som er et mottakerapparat for cannabinoider. Og det finnes jo cannabinoider i andre ting enn cannabis også. Og for å ha sagt det, cannabis er jo forskjell på cannabis og cannabis også. Stor forskjell. Mm. Folk snakker om det som det er én ting. Mm. Det er det jo overhovedet ikke. Det er jo, for det første så er det tre forskjellige plantevarianter. Du har cannabis sativa, og cannabis indica, og cannabis ruderalis. Den har jeg aldri hørt om det siste der, hva? Nei, den kan jeg ikke så mye om, men det som er i vanlig bruk, da, som hasj eller marihuana, det er sativa og indica. Mm. Og sativa, den er mild og snill og gir veldig lite rus, mens indica er en tung indica, den nokker jo nesten helt ut. Mm. Du blir skikkelig parkert og sovner, men det skjer ikke noe verre enn at du sovner. Mm. Giftighetsgraden er jo bortimot null. Det er ikke mulig å ta inn så mye at du dør av det. Nei, altså nå har jeg kjent folk som er over 60 nå, og de har røyka, så de er drittunger, ja. Og de er helt velfungerende. Ja. Og jeg har noen venner som drikker litt, og det er ikke på herregud dritten der. Ja, nei, det er tragisk. Det er det eneste rusmiddelet. Det aller farligste rusmiddelet er tillatt, mens ja. Mildere stoffer som for eksempel cannabis, jeg sier ikke at det er ufarlig, og det passer ikke for alle. Nei. Det er ikke noe man skal omgås. Altså, nei, som jeg fortalte deg i stad, jeg røyker ikke lenger, fordi jeg synes det er litt sånn, jeg får den der slitsomme mase. Mange som, ja, ja. Som får problemer med det etter hvert. Sant, mitt inntrykk er at særlig kvinner kan ha nytte av det i ung alder, men får problemer når du blir eldre. Men når det er sagt, så er det mye forskning som tyder på at for den eldre, særlig for eldre, så er altså cannabis veldig nyttig for veldig mange. På så mange forskjellige måter. Det har så enormt stort nedslagsfelt. Og kreftmedisin for eksempel, men smertedempende, søvnfremmende, appetittstimulerende. Det er en fantastisk universalmedisin. Og den finnes det mange av. Det finnes jo, for eksempel i norsk natur, ta rosenrot, som er en adaptogen urt, som gir mer overskudd og energi.
og som hormonregulerende. Bare det faktum at i naturen finnes det noe som heter adaptogene urter. Hva betyr det? Tenk engelsk. To adapt. Mm. Det tilpasser seg. Mm. Det gjør ikke det samme for alle. Rosenrot, det gjør ikke det samme for alle. Den hever lavt blodtrykk og senker høyt blodtrykk. Mm-hmm. Samme drogen. Mm. Det ikke noe kjemikalier som legemiddelindustrien har oppfunnet som i nærheten av å være adaptogene. Nei. Men noen urter, det nesten ikke mulig å bruke noe annet uttrykk enn at det en guddommelig egenskap. Når urter kan være adaptogene og regulere forskjellige funksjoner. Altså, hormonregulerende effekten av rosenrot altså så fantastisk at det spiller ingen rolle om du har høyt insulin og lavt østrogen eller hva det for noe. Det regulerer alltid riktig retning. Du, i sted, før du tok av litt på den cannabis, at det ulovlig, så snakket vi litt om innen helsekost, at de har forandret på både graden av vitaminer og hva som tatt ut av helsekost, og luka ut og over i apotekreier, og de har laget det strengere og vanskeligere for alt. Ja. Hva det for en slags agenda? Hvor lenge har den vært, liksom? Har det vært litt og litt og litt og litt vanskeligere og litt vanskeligere hele tiden? Det begynte jo hele greia, for å begynne med begynnelsen. Mm. Det var Rockefeller som begynte med dette her. Han begynte å demonisere naturmidler og naturmedisin. For alt det andre kommer fra olje. Ikke sant. Og han sponset FOI. Han fant opp Global Blind, ikke sant? Han fant ut at skulle det være noe greie på det, så måtte det kunne patenteres. Yes. Ikke sant? For det skulle jo tjenes penger på det. Du kan ikke patentere naturen. Nå det jo folk som har begynt med det også. Jeg orker ikke tanken på det engang, men det foregår jo at man patenterer natur og manipulerer natur i form av genmodifisering og manipulering. Mm. Og nå det jo nettopp det som har skjedd i forbindelse med denne her vaksinen, som ikke etter gammel definisjon en vaksine overhovedet. De kaller det vaksine. Det er jo en genmanipulering. Og som ikke det nok, så det alt tyder på at det snakk om nanoteknologi i tillegg. Det ikke bare disse spike-proteinene, og det ikke bare disse her blodmarkene som det ser ut til, som stopper opp. Det fremmedlegemer der, og det ting som aktiveres av, hva tror du? Så jo, stråling. Det ikke tilfeldig at innføringen av 5G var parallell med korona. Det der var en issue helt på begynnelsen, husker du det? Ja. Og David Icke gikk ut og sa det der, det der nå, var det ikke lov det ikke, å nevne. Det ikke bare David Icke som sier det. Nei, men jeg husker helt på begynnelsen så var det. Rainer Fulmich, han i den siste, han har jo måttet rømme fra den plattformen han var på over på en annen, og husker jeg ikke i farten hva den heter, men i hvert fall, han har jo samlet sammen forskere fra hele verden, som jeg har sett dokumentasjon i form av mikroskopbilder, hvor du ser disse her, det ser til forveksling ut som elektroniske komponenter som i blodet, som kommer fram ved stråling, og som du ikke ser når det strålefritt miljø. Så her det høres jo helt drøyt ut. Ikke sant, det høres helt drøyt ut. Far-fetched ut, for å si det på norsk. Men alt tyder på at det faktisk det som tilfellet. Her man ute etter at folk blir sykere, og de som ikke dør, de kan man da i veldig stor grad kontrollere. Gikk Rainer Fulmich ut og sa det? Han har ikke sagt det, men han hadde med seg forskere som sa det. Mm. Ja. Jeg har lagt ut på min siste. Jeg er litt sånn, siden jeg driver med det jeg driver med, og hvem folk skal høre meg og sånne ting, og hvor langt skal vi egentlig gå i disse konspirasjonsteoriene. Da. Mm. Og når det blir for vilt, så er jo dette jo de aller fleste av. Så når Rainer Fulmich går ut, så kan det ha vært delvis
Jeg vet ikke, Nipe. Jeg vet heller ikke, men... Ikke sant, nytter ikke å fortelle dette til vanlige folk. Altså, hele denne greia er jo helt drøyt allerede. Ja, den er drøy. Så hvorfor er den ikke enda drøyere? Nei, jeg helt enig med deg. Den så drøy, og presset ble så stort, og det var for ingenting, og det var bare tull. Så det jo... For en skam det der var. Ja. Alle kan jo selv observere alle ambulansene. Det ser ikke jeg. Nei. Jeg ser ikke det. Alle ambulansene ser jeg ikke. Nei, det har jeg observert personlig når jeg har vært ute på veien. Aldri sett så mye ambulanser som siste året. Jeg hører dere, men jeg har ikke sett noen. Vaccident har blitt et begrep. Folk plutselig kollapser her og der. Ja. Nei, vi kan godt la det ligge. Nei, bare si hva du vil om det du, men jeg er litt sånn, jeg bare sitter litt på gjæret her og venter litt, men jeg ser jo nå. Nei, er det... Altså når de tok bort den Euromomo-greia for Norge nå. Euromomo, hva det? Det sånn dødelighet totalt. Ja, nå jeg med. Ja, stemmer. Ikke sant? Ja, den borte for Norge den siste måneden. Da begynner jeg å bli, altså, nå, hva skjer her? Men fremdeles så sitter jeg rolig på gjæret her og vil ikke være med og si at alle dere som tar vaksinen skal dø! Jeg vil ikke si det. Jeg vil ikke tro det heller. Nei, jeg håper jo ikke det, selvfølgelig, men det mye som tyder på at dette alt annet enn helsekost, og at det alt annet enn helsekost, ja. For meg så har det jo vært veldig enkelt hele veien. Kan bare stille ett spørsmål. Er det naturlig? Ja, takk. Er det ikke? Nei, takk. Glem det. Ja. Så, men det jo et faktum at folk veldig forført av moderne medisin og moderne teknologi. Og jeg har jo lansert et begrep teknoreligiøsitet. Folk har et knefall for alt som av trådløst, elektronikk, lettvint, og så videre. Den tvinger oss inn i det også, da kan ikke ta bussen eller nesten betale en regning uten, så det går ikke. Nei, så jeg tviholder på kontantene og... Ja. Men du har bankkonto, eller? Ja, jeg måtte jo krype til korset, fordi jeg kan jo ikke leve bare av kildevann og ørret. Ikke sant? Når jeg skal farte rundt og hjelpe folk litt også. Jeg driver en sånn donasjonsvirksomhet. Altså, jeg hjelper folk mot donasjon. Og bare for å komme ned av fjellet og til faren min og til forskjellige folk for å hjelpe dem, så må jeg jo ha diesel på bilen og det må repareres og til og så videre. Så jeg har prostituert meg på den måten at jeg tar imot en pensjon på den svimlende summen av 3000 kroner i måneden som jeg får av staten. 3000? Og da må jeg ha en bankkonto. Hvorfor får du så lite av de? Det vet jeg ikke, og jeg gidder ikke å... Gidder ikke å prate med dem, eller? Nei. Jeg gidder ikke å mase om mer, jo. Nei. Jeg får mer enn når jeg fyller 67, ikke det? Når jeg fylte 62, så kunne jeg søke om fortidspensjon, og det gjorde jeg. Ok. Så jeg liker ikke å innrømme det, men jeg får litt melk av statankua, og må ha en bankkonto for det da. Men ellers så driver jeg da, som sagt, og får litt penger av folk som får behandling, som får hjelp til plagene sine, og for å og høyere livskvalitet og bedre helse. Og det cash in hand. Ikke sant? Fordi du begynte å si, hvor lenge har du, hva slags utdannelse? Fordi vi hoppet litt grann der. Ja, vi gikk veldig fort. Vi hoppet litt grann. Vi har det hele tatt hoppet mye. Ja, vi hopper mye, men vi kan jo hoppe tilbake til det. Når du først sier at du behandler folk, altså hvor lenge, fordi du... Jeg har en lang utdannelse her. Først så, i bånd så var jo den zonterapiutdannelsen i 88-89. Men så begynte jeg å jobbe for noe som heter Akselsons, som en stor skole for naturmedisin. Nordens største og eldste naturmedisinskole. Var i sin tid i hvert fall. Startet i Stockholm i 1962. Den begynte jeg å jobbe for da i 1990.
1990. Og hele 90-tallet, så da ble først så var det bare meg, og så begynte jeg å ansette folk. Vi vokste ganske kraftig gjennom hele 90-tallet, så da var jeg daglig leder der. Til 00. Og i løpet av den tiden så var det jobben min da å selge disse kursene og utdannelsene. Og da ble jeg oppfordret til å også gå de utdannelsene for å vite hva jeg skulle selge og kunne prate om det da. Så jeg har jo da gått Rosenmetoden, klassisk massasje, idrettsmassasje, japansk massasje som jeg er spesialisert på, som er akupunktur eller akupressur basert. Da jobber jeg på akupunkturpunkter med fingrene og med vibrasjoner og tromming og trykk og forskjellig. Og så har vi da aromaterapi, mineral- og vitaminterapi, bioenergihealing fra en russer som heter Boris Aranovich fra St. Petersburg for øvrig. Er det mer jeg har glemt da? Mineral- og vitaminterapi, så ja. Ja, det er stort sett det da. Og så har jeg jo selvfølgelig jeg blir aldri utlært. Så jeg har gått masse mindre kurser, blant annet hos han Bol, en danske, som har stått bak dette med LED-refleksologi, som han i utgangspunktet kalte akupunktur 2000. Han kom på dette her i 2000, og jobbet mye med idrettsutøvere for blant annet Tour de France-folk, Lance Armstrong blant annet. Han sov jo for øvrig jorda. Joring har jeg jo veldig sansen for. Han hadde sånn sovepose som var koblet på jord. Ja, dette har jeg sett litt om noen seng. Han kom seg jo fra både kreft og skader uforskammet fort, og han fikk behandling av Bol, blant annet denne dansken. Senere så gikk han bort fra navnet. Nei, du kan ha et laken som er ivevd sølvtråd, og så kan du koble det på jord. Altså stikke et jordingsbyd ned i bakken, og får du da Schumann-frekvensen, som vi snakket om tidligere. Si det en gang til, du kan stikke et spyd ned i bakken, jernspyd, ikke sant? Metall-greie. Helt kobber. Ja, det leder best. Eller, og så... Gull leder det da bedre. Ja, men det kan du ikke ha ut i hagen der. Han har gullgraver ute her. Ja, det er det. Så du kan sette kobber ute der, og så kan du... Men det står kanskje oppskrift på dette her på nettet et eller annet sted? Ja, det finnes masse om det. Earthing, eller jording. Jeg kan jo bare ta og lukke opp vinduet der og kaste det spydet. Men hold your horses. Ja. Dette kan være et veget sverd. Ja. Hvis du har en smartmåler, som for øvrig har laget et helvete for veldig mange, og som... Det har jeg jo selvfølgelig. Ja. For da går den greiene der gjennom meg og ned i bakken. Riktig. Det er det som er problemet. Hvis du har mye stråling i miljøet ditt og jorda, så kan du gå fra asken til ilden. Ja. Men hvis du skjermer deg fra den strålingen, og det går an, det finnes jo masse skjermingsutstyr. Du kan bruke maling som du kan skjerme, du kan få tøy som du kan henge foran vinduene, du kan sove inn i en sånn himmelseng, nærmest sånn baldakin-greie. Men, det er det mange som må for å i det hele tatt fungere. Vi har jo rett og slett en ny underklasse av syke, strålebelastet folk som ikke fungerer ute i samfunnet fordi de ikke tåler stråling, rett og slett. Og det er jo et kjempeproblem, og det er jo ikke anerkjent som noen diagnose. Det er det i Sverige for øvrig, men ikke i Norge. Er det? Ja. Så det går an å beskytte seg. Det går an å henge noe for. Mange måter å beskytte seg for. Nå ble jeg så motløs, nå har jeg ikke lyst til å gå rundt med den der tinnfoglihatten. Faen. Ta deg tinnfoglihatten. Men denne her, den sitter du på fortsatt. Ja, men denne er jo ikke noen stråling i. Nei, det er vel lite i hvert fall. Det er i hvert fall ledning. Men bare at den klemmer rundt skallen, synes jeg er slitsomt. Ja. Men, det blir varmt da. Ja, det blir varmt. Ja. Som sagt, er det naturlig? Ja takk. Er det ikke? Glem det. Ja, naturligvis. Naturligvis. Ja. Fortell mer om det der at du koblet deg vekk og leste opp den deklarasjonen og brant til passet. Hva hjalp det nå? Hva skjedde det noe med? Nei, du vet, du er jo... Du har i hvert fall sagt fra. Ja, jeg har sagt fra, og det er det viktigste etter min mening. Ja. For Gud og mennesker så har jeg proklamert, og det ligger på YouTube. Ja, og da har du på en måte sagt fra. Ja,
Mm. Jeg har satt ned foten. Jeg er ikke med på at vi skal leve i et land som er verdens største våpenprodusent per innbygger. Jeg er ikke med på at vi bomber livskiten ut av Libya, for eksempel, eller at vi sender vanvittig mye penger til Zelensky for at han skal kjøpe seg våpen. Til Syria. Eller Syria, eller Afghanistan, og så videre. Uten å fortelle oss egentlig hva som foregår. Vi hadde et forsvar. Nå har vi fått et angrep. Du, Nipe, er det lov at... Det... Og så er det lov å gi folk gift ved høylyst dag. Kaller det medisin. Du, cellegift. Hvis vi blir voksne selv og ikke ser på staten som mamma og pappaen våres, og ser på dem heller som en som styrer lommeboka våre, så vi begynner å bli litt skeptiske. Skulle ikke vi fått et lite innblikk i hva de bruker disse penger til, gjerne litt på forhånd? Ja. Så vi kan ha en liten, ja, så er det det dere har tenkt å bruke penger på? La oss ta en liten diskusjon om disse tingene her. Ja. Skulle vi ikke haft et litt mer... Men da krever vi at vi må sette ned foten litt og bli litt mer... Vi kan ikke bare... Faen, nei, men vi snakker om verdens dritt. Mest konforme folkeslag her. Nordmenn er jo helt ekstremt servile og inntilbens korrekte. Hva skjer med det greiene her? Hva er det der vi er best å være norsk og være god? Eller hva er det som skjer med det der OR? Hva er det for noe som gjorde? Hva det, jeg vet ikke noe annet enn at vi er grooma, som det heter på engelsk. Altså vi er forma. Ja, til å tro at dette er best. Med å kjøre opp noen lånestandard, sånn at vi har... Men vi har jo bare gjeld. Ja. Alle og enhver og sitter med såpass mye gjeld at hele oljefondet går bort hvis vi skal betale gjeld. Det er sitter helt kokt. Sitter fast i hamster. Og tror du at vi har det så bra når vi ser på levestandarden, men så er det bare basert på gjeld? Er det derfor vi er så høy på pæra, eller hva er det som gjør det? Hæ? Nei, jeg vet ikke. Det er vanskelig å si hva som er bakgrunnen for at nordmenn er sånn som de er, og at vi ikke har flere til stede på demonstrasjoner, for eksempel. Mm. Veldig mange som er enige. Nei, jeg tror jeg vet hvor det ligger den der, skjønner du, fordi vi har vært under for Sverige og Danmark og Sverige og i 400-500 år, og dette her skjønner vi ikke så mye av. Men jeg tror mye av de tøffingene dro til Island, og jeg tror resten av de tøffingene som de har sett, åja, han der må jo bare få på svensk eller dansk uniform og få ut, så det ikke blir noe tull her. Ja. Jeg tror vi har blitt... Det har skjedd gradvis over mange år. Mm. Men det er veldig mange piler som peker i feil retning. Ja. Knivforbudet, for eksempel, er jeg veldig opprørt over. Ja. Det er ikke mer enn et par hundre år siden så var det påbudt for norske menn å gå med øks. Oh. Nå er det ikke lov å gå med en liten tollekniv engang. Nei. Jeg var selv i Sverige i fjor sommer. Ja. På ting. Det er for øvrig ganske interessant greie, dette med ting-tradisjonen, ja. Som noen har ført videre i litt andre former enn det opprinnelige tinget. Da. Men det er en interskandinavisk greie, hvor vi møtes en gang hver sommer og en gang hver vinter, forskjellige steder rundt i Sverige, Finland, Danmark og Norge. Så spennende. Hvor vi da treffes i naturen, rundt et bål, og vi lager maten sammen, og vi finner ved i naturen og lager mat på åpne bål, og sitter i sirkel rundt bålet med talking stick-seremoni, hvor vi deler både praktiske og dypere personlige menneskelige ting. Men i hvert fall, jeg var på ting, I Sverige, ute i de store svenske skogene, og der var det en kvinne som skulle føde, og jeg har jo, som det nevnte jeg vel ikke, men jeg har jo holdt på med mye med graviditet og fødsler og barnløshet, infertilitet, som det så fint heter, og har blant annet undervist i refleksologi på doula-skolen. Doula er, doula er et gresk ord som betyr mothering the mother, altså en coach for en gravid og fødende og postpartum. I hvert fall så var jeg i Sverige og har jo selvfølgelig alltid på meg kniv. Det var nesten en prinsippsak for meg at som nordmann så har jeg rett til å bære kniv
i sammenhenger hvor det naturlig, og for meg det stort sett naturlig hele tiden, men jeg tar den av meg hvis jeg skal i, ja, på et utested for eksempel da, hvilket jeg nå aldri mer, men, men i hvert fall, jeg hadde kniv på meg og var i skaven sammen med de andre som var på ting, og så ble jeg bedt om å være med på fødselen som doula, og hun var innstillt på å føde i skogen. Fødselen kom i gang, vannet gikk, og hun begynte å få veer hyppigere og hyppigere, og utover mot midnatt så begynte hun å bli redd, for hun hadde så store smerter, og kom på at moren hadde hatt problemer med å føde, og tanta hadde hatt problemer med å føde, så hun tenkte, ok, kanskje jeg trenger å komme på sykehus. Så det ble ringt etter ambulanse, og vi fikk ombord i ambulansen, og hun ville ha med meg baki, og faren, som det var for øvrig var ikke noe godt forhold mellom dem, han fikk sitte foran med sjåføren. Og vi urta gårde mot Falun sykehus, og, men 5 minutter før vi kom til Falun, så ble barnet født og kom ut i mine hender. En helt fantastisk opplevelse selvfølgelig, og jeg var jo høy på det, og alt fokus var jo på henne, og hennes ve og vel, og på barnet da når det kom. Så kom vi til sykehuset og inn der på akutten og full fart inn på fødestua, og hun ble sydd. Hun var veldig skeptisk til alt som var av sykehusrutiner, så hun ville først ikke bli sydd sammen en gang, men hun hadde revnet masse, så jeg fikk overbevist henne om at det burde hun. Så når alt roet seg, så sovna faren og jeg i hver vår stol, og morgen etter så går jeg ut. Og da, når jeg kommer ut av sykehuset, så kommer en politibil kjørende ganske umiddelbart, og skal ransake meg, og ser jo at jeg har jo kniven i beltet, som jeg pleier å ha, og den hadde jeg jo helt glemt at jeg hadde på meg. Men den ble jo da konfiskert, beslaglagt, og måtte oppgi personalia og så videre, selvfølgelig. Og ja, så tenkte jeg ikke så mye mer over det. Det var komme jeg tilbake til tinget og så videre. Men så blir jeg da kontaktet og blir det er reist sak da, mot meg. Så jeg måtte møte i retten på videokonferanse. Og det var jeg nå for en ukes tid siden. Åja. Og da nytta jeg jo sjansen til å si at han går med personnummer og så videre, ja, men jeg er et menneske. Ja, så spennende, det er spennende for å høre. Så vi får se, dommen blir avsagt om en ukes tid, er det vel nå? Det var 2 uker fra den såkalte rettssaken, hvor jeg forklarte da de faktiske forholdene, men de mente jo da at ja, nei, jeg burde jo ha tenkt over at jeg hadde kniven, og hva burde jeg egentlig ha gjort? Jeg kunne jo ikke bare dumpe den. Jeg kunne ikke overlate den til noen andre. Det er betraktet som et våpen, ikke sant? Så hva skulle jeg gjort hvis jeg nå hadde tenkt på det i det hele tatt? Andre ting å tenke på? Så sannsynligvis så får jeg da en bot eller et eller annet, men jeg betaler jo uansett ikke den bota. Men hva sa svenskene når du sa at du glem det personnummeret, er ikke han der? Nei, de sa ikke noe til det. Nei. Han leste opp et nummer. Ja. Så sa jeg, ja, det lyder kjent, for det var fødselsdatoen min. Inni der, ja. Først så sa han faktisk, kan du gi meg ditt svenske personnummer, sånn? Svensk personnummer, sa jeg. Jeg har ikke noe svensk personnummer. Jeg er norsk, og for øvrig så er jeg et levende menneske. Jeg er ikke noe person, sa jeg. Og jeg har frasagt meg personnummeret mitt. Skjønte du noe av det? Hadde du hørt noe av det derfor? Nei. Nei, det ble bare... Han prater norsk, vi skjønner ikke helt hva han sier. Ja, nei, det ble bare feid under teppet. Ja. Norrbaga, han... Gå videre. Ja. Nei, det var jo en farse. Men jeg var hos en kamerat som hadde en Mac, da, så jeg kunne gå på nett og ble filmet og greier. Så. Ja. Men jeg risikerer altså å bli dømt for å ha hatt på meg kniv i sentrale strøk i Falun. Fordi jeg da var med og hjalp en fødende kvinne. Så det er ikke bare i Norge det der, det er i Sverige også? Det er i Sverige, det er mye strengere tror jeg nesten i Sverige.
Jeg mener jo at, ok, et våpen da noe man vil skjule hvis man har onde hensikter. Så det å ha et skjult våpen, det kan jeg godt gå med på, illegalt. Bør være forbudt. Ja, for jeg hadde lyst til å spørre deg litt, for det er jo en del folk som går ut med kniv. En tollkniv som henger helt åpenlyst ved din side. Alle kan se det. Ja, det var den mikrofonen, ja. Ja, det var den. Jeg vet. Du har vært flink. Nei, jeg prøver å huske det. Det noen som absolutt vil forbi. Og... Det er fælt å kjøre forbi. Nei, ja, men du, for vi kan jo forstå at... for nå er jo ikke bare... Ja, hva skal jeg si? Men det er jo en del... knivstikking og ungdommer med her og der og, ikke sant? Så det er jo en del det er jo en grunn sikkert at den loven kom opp men selv om det slår litt uheldig ut men veien til helvete er brolagt med gode intensjoner nei, altså, men det går, burde jo gå an å vise litt skjønn det er her vi må komme inn det er Robocop som er problemet ja, fordi opplegget er sånn som det folk er ikke like Og da kan vi ikke bli behandlet helt likt heller, alle sammen. Vi kan ikke ha en lov som gjelder for hele alle i Europa. Eller alle i hele verden. Nei. Ikke sant? Det må utvise skjønn. Vi kan ikke ha sånne lover. Ja, det er nettopp det. Det må utvise. For det er forskjell på folk. Det bør i hvert fall utvises et skjønn. Ja. Og i forlengelsen av det med våpen, hva er et våpen? Altså en stein kan jo drepe folk med. Du, hvis jeg gir meg en kulepenn, så... En kulepenn, ja. Så det er jo ikke våpenet som er problemet. Mm. Og da, hvis vi skal dra den litt videre, hvem er det som har lov til å gå med våpen? Jo, jeg som jeger har lov til å gå med våpen på jakt. Det er greit nok. Mm. Men rundt i Oslo, for eksempel, så går det altså pissredde, dårlig trente, unge, til dels redde folk med sjakkrutete mønster på uniformen sin og fascistsymbol på jakkeslaget rundt med skarpladde våpen. Du, jeg har jo gått på skyteklubb. Ikke bare skarpladd, men det, uten sikring. Du, jeg vet det så. Og med ekspanderende ammunisjon som river i filler. Det er ikke lov å bruke krig engang, men vi får lov til å bruke det på jakt nettopp for å avlive folk hurtig. Så hvorfor skal politiet gå rundt med helt vilt. Drepende Det er helt vilt, så jeg har gått på skyteklubb, ok? Så med en gang vi drar av den der, sånn der skarpladd, sånn der ligger ute i kameraet der, og bare trykker på avtrekkeren, så skal ikke den pistolen røres. Den skal ikke viftes med eller noen ting, den må ligge med løpet en vei. Det er ikke lov å ta opp den og peke rundt. Og dette går de rundt med, og vifter, det er ikke rart det går av skudd i hytt og pine. Nå drepte de en fyr oppe i... Pepperan? Pepperan, altså. Det er så drøyt. Det er så drøyt at jeg har 14-15 skudd, det betyr at det begge to har skutt her, ja. Begge må jo ha tømt magasinet på glokken sin. Ja. Og det er ikke noe, det er ikke noe lekepistol, altså. Det er vel like kraftig som en sånn Magnum 44 omtrent. Nei, det er 9 mm, tror jeg bare, skjønner du. Ja, det er kraftig i hvert fall. Alt for kraftig. Ja, ja. Det er ikke panserbrytende, kanskje. Samme som 38. Nei, men ja, det er helt men hvis det er som du sier at det er ekspanderende ammunisjon, så er det helt vilt. Det er det! Ja, ja, det er helt vilt. Det er ekspanderende ammunisjon. Det er nesten har uansett. Det spruter jo bly rundt, og hvis du har, sånn som jeg, jakta med blyspiss, som vi også kaller det, som er ment for å ha mest mulig drepende virkning, Ok, innslaget, det er et pent lite hull, men utslaget, det er kjempesvært. Ja. Treffer du bein, så er døden nesten uansett hvilket bein du treffer. Nei, det er helt vilt at de skal gå rundt med pistoler som det der skarpladd. Sånn. Det er helt vilt. Det var det som ble brukt på Utøya også. Og derfor det var så voldsomme skader. Mm. For det var brukt ekspanderende ammunisjon. Det er forskjell på en helmantlet spisspatron, eller en kule som de fleste kaller det, da, et prosjektil, som er metall hele veien rundt, eller at det har bly i front. Så blyet blir jo flytende og rennende, ikke sant? Så det,
Du, har du fast strøm opp på setra der? Nei, det strømløst. Det strømløst? Si, nei, da, jeg har, hva gjør du? Har generator, så jeg kan lage strøm. Men jeg bruker egentlig, den veldig sjelden. Egentlig, ja, det skjønner jeg godt, for jeg har jo hytte. Det jo ingen som gidder å ha på det bråket bare for å ha litt lys. Og det har jo gass, kjøleskap og gass. Kjøleskap, det er ikke, for jeg har kildevann om sommeren, og om vinteren så har jeg problemer med å holde det over null. Men det som spørrer om, det, ja. Hva gjør du med kjøtt? Salter du det? Har jeg jo også. Kan du saltre? Ja, det kan jeg. Mm. Jeg salter og speker og tørker. Mm. Men i tillegg så har jeg jo en sønn som bor i Dalføre Sønnafor, bare en... Dumt i fryseren hans. Ja. Mm. Ja. Mm. Ja. Så jeg samarbeider jo med han. Mm. På alle måter. Jeg landbruksavløser for han, og så har jeg venninne som jeg passer hestene til av og til, så jeg pleier å si at jeg sånn omreisende gardsgutt iblant. Passer sauene til sønnen min og hestene til venninna mi, og så passer jeg litt på faren min, som du, er 92. Du klarer å finne fram et bilde av huset, eller finnes det på nettet? Det ja, ja, det finnes jo på NRK. Det som ingen skulle tro. Det som ingen skulle tro. Det kanskje litt vanskelig å finne... Nei, drit til det. Jeg tenkte jeg skulle bare se hvordan du bor oppå der, men det ingen skulle tro. Presteroi heter Setra. Hva? Du kan søke på Presteroi. Presteroi? Ja, det navnet på Setra, og det heter episoden på NRK. Ja. Presteroi Nils heter den. Se på han. Ja, det er han. Der, ja. Der er huset. Men du bor, ikke, bor i den, eller? Ja. Ja, først burde du... Det er huset mitt. Ja, det er 2 etasjer, så det er stor og romslig til å være seterby, da. Ja. Hei, ta bort Facebook, ja. Ja, det er fra Facebook-siden, det. Det ja, bildet. Det kan nok stemme, ja. Ja, ja, ja. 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 Jeg har vært overalt. Jeg er ganske aktiv på Facebook, da. Ja, jeg vet det. Alt for aktiv, egentlig. Nei, drit i det der, sånn. Ja. Ja. Ja, har vi brukt litt tid? Ja, jeg vet ikke. Det ryslet her på en time i sted, men det er kanskje en time og halvann, tre kvart eller noe, eller? Ja, da begynner vel folk å bli leie av å se på oss. Er det noe mer du har lyst til å si? Til du kommer på? Nei, ikke sånn i farten. Jeg synes vi har fått sagt veldig mye. Vi har snakket veldig mye og veldig... Nei. Kanskje litt for mye? Nei, det tror jeg ikke. Tusen takk for at du kom, Nipe. Det var veldig hyggelig. Det var veldig opplysende, og spesielt historien om Schauberger likte jeg veldig godt. Ja, håper noen har blitt litt nysgjerrig på å lære mer. Tusen takk. Lige måte. Ha det. Ha det.